Hei og velkommen til fredagskos igjen. Jeg har fått tak I to nye snacks fra Kim's. The Asian Sensation og Buffalo Hot Wings. Og de dobbelt krydret, og de kjøpt på Rema 1000. Og det limited edition som det står der. Jeg litt usikker på hvilken jeg skal begynne på, men jeg kan ta Hot Wings. Jeg vet ikke helt hva det lukta, men litt sånn syrlig potetgull, litt sånn sour cream and onion, kanskje. Da smaker vi. Smakte de hot wings? Egentlig ikke. De smakte litt sterkt krydder og litt svidd, eller brent, eller stekt, eller hva jeg skal si. Jeg vil ikke si de var sånn kjempegode, men helt greie. Da det Asian Sensation, og det rimer, så det litt morsomt. Lukta også litt syrlig, litt sånn sour cream-aktig. Sånn ser det ut. Smakte de asiatisk? Jeg vil ikke si det. De minner meg mer om Mexican. Smakte de asiatisk? Jeg vil ikke si det. De smakte mer Mexican Fiesta, eller noe sånt, blandet med noe annet som jeg ikke kan definere. Men jeg vil ikke si at de smaker asiatisk, egentlig. Etter å ha spist opp begge to, så vil jeg si at jeg litt skuffet. De blir jo markedsført som dobbeltkrydra, men problemet at krydderet smaker ikke noe. Det bare sterkt. Sånn som de smakte litt brent, og de smakte Mexican Fiesta. Så jeg føler at jeg ble skuffet. For kryddere gjør de bare litt for sterke. Men det ikke noe smak I kryddere, synes jeg. Har dere smakt de? Hva synes dere om de? Kommenter, så snakkes du og jeg I neste episode. Ha det!